Får litt tempo i det. Få tempo nå da. Frekk tavla har vi. 43. Oi. 43,3. Nei. Nå bruker vi decimalt tall, det går ikke. Det går ikke. Det er pause nå, da skal du få til bare satt. Oi. Se, det skjedde på kampen vår også. Det ene lyset gikk av, så man kunne ikke se. Hvilken kamp spilte du? På mandag, med GSO. Så du gledde på det. Ja, hvordan gikk det da? Mot hvem da? Hæ? Mot hvem? Mot Scheid. Scheid. Det GSO, de har sikkert ikke lagt. Det ikke junior. Men da slukket det ene lyset, da var sånn kvart. Ja, stoppet den kampen da. Hæ? Stoppet de kampen? Nei. Eller først men så fikk vi vite at det skulle ta sånn 5-6 minutter å starte lyset. Men så kom det der på. Så vi bare spilte. Men... Hva er det nå? Skjønnsen! Nei! Hei, Adrian! Vi må nekte innlegg! Blir for langt unna! Jeg vet ikke hvordan jeg skal løpe, jeg ser ikke herfra! Vi er ikke på skjorte da. Elias! 2 meter ut! Åh, stopp! Nei, du, jeg jævlig god på sånn. Ja, jeg har panne på sånn. Bra kroner, ass. Det er bra kroner, ass. Nei, hva skal jeg trykke på? Åh, trykker du da?